Hei så folkens, Snowbrook her, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. I dag så skal vi spille litt Survival Games igjen. Det er mandag, og det er starten på en ny uke. Det er det. Det blir en uke med mye forskjellig. Som dere merker, så ble det ikke diversity i dag heller. Åh, please iron sticks. Nei, åh, er det mulig? Åh, vi får løpe av gårde. Shit, ikke slå meg, please. Yes, vi får bare stikke av gårde. Forhåpentligvis så klarer vi oss. Det er starten som alltid er vanskelig. Ikke et sverd, det er bra. Ok, skal vi ta på oss de. Sette den på en, sånn. Da har vi litt mer kontroll. Der, vet du. Nå snakker vi. Yes, da kan vi begynne å slåss mot folk, vet du. Skal vi se her nå. Nå så jeg det var noen som slåss bak meg, så jeg tar og stikker fra der. Det gidder jeg ikke å prøve meg på, altså. Hører jeg, den blir jo slå bak meg. Det er lite populært hos Newberg. Skal vi se her. Yes, diversity kom i hvert fall ikke i dag heller. Beklager det, altså. Men det er ikke alltid man rekker å recorde sammen med hverandre når man er to. Med mindre man bor sammen, eller ja, holder på ordentlig. Så det. Jeg bestemte meg i hvert fall for en survival games, og dere digger jo survival games, virker det som. Så det er jo bare supert. Da tenker jeg dere er fornøyde uansett. Det tenker jeg. Det er jo så mange som ser på og trykker liker på Survival Games-videoene mine. Så da får dere mer også. Og det setter jeg utrolig stor pris på. Det aner dere ikke hvor mye det betyr for meg. Å få de likes'a og alt sånt. Det er moro å få likes, det er det. Skal vi se, klarer vi å ta han der? Det hadde vært superkult. Wow, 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 wow. Hvorfor? Hvorfor? Nei, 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 nei. Åh, herregud. Tok jeg alle? Jeg tok alle. Jeg tok seriøst alle. Gi meg mat. Gi meg mat. Oi, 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 oi. Top place ever, da. Er det mulig? Er det søle meg mulig? What? Hva skjedde der? Nå er jeg nervøs. Nå er jeg nervøs. Hva er det som skjer nå? Åja, det er de som blir fjernet. Ok, hadde jeg noen bukser? Gullbukser? Ok, det får gå. Har jeg noe mer bra? Mat, takk. Seriøst? What? Det der er seriøst det beste jeg noensinne har gjort. Det der var bra. Åh, vi har to iron. Ok, så jeg trenger sticks. Skal vi se. Det går jo ikke an å komme opp her da. Det er jo det som er superdumt. Det går jo ikke, rett og slett. Eller gjør det det? Nei, ikke der. Huh. Her går det faktisk ikke an å komme opp, så det er jo superteit. Det er jo superteit, skal vi se. Nei, det går faktisk ikke an å komme opp. Hva er det vi skal gjøre da, folkens? Hva skal vi gjøre da? Når vi er støkk her nede og ikke kommer oss opp. Det er ingen veier. Det er mulig å komme seg opp. Æsj, så teit. Hvorfor kan vi ikke bare mine bort den? Jeg har ingenting å mine med heller. Så, altså, det hadde jo ikke gått uansett, da. Eller vi kan jo prøve. Vi kan prøve å se om det går an å knuse den. Det hadde vært superbra. Nei. Det går ikke der, vet du. Det går an å prøve å blokk-glitche, men det går heller ikke. Det er jeg rimelig sikker på. Skal vi se nå. Nå kommer vi til å bli angrepet, vet du. Nei, det der går ikke. Beklager, folkens. Vi er støkk. Er det mulig å feile så hardt? Åh, det her irriterer meg, altså. Det her irriterer meg grenseløst. Grenseløst! Og sitter vi nedi her og bare driver og derper. Vi er jo dømt til å tape. Det er vi jo... Åh, 10 stykker igjen. Ja, ja, nei. Det her... Altså, for å komme opp herifra så trenger du en sånn der boost. Du trenger en eller annen som tar og trykker på deg. Eller en TNT eller et eller annet. Skal vi se. Ja, jeg er støkk. Åh, det her var teit. Det her var superteit. Skal vi se. Norsk ostepopp HD. Er du tysk? Nei. Skal vi se. I veien. Den store veien. Skal vi se. Ok, nå kommer de sikkert å ta meg da, så det er jo superteit. Men jeg er fortsatt veldig imponert over det jeg klarte å gjøre. Jeg tok 3 stykker alene med 1 hjerte, altså.
det er imponerende. Det kan hende de er der. Det som hadde vært fint er om bare alle døde. Alle som prøver å komme ned her kommer antageligvis til å dø ganske fort. Så da står jeg her og bare bam, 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 bam. Sånn her. Men er det en kompis som kanskje kan dytte meg opp? Det er jeg usikker på. Skal vi se. Nedi hullet i den store veien. Der ligger jeg. Her er jeg. Ok, yes. Men uansett, hvordan har helgen deres vært? Kommenter gjerne i kommentarfeltet hvis du har noe å dele. Hvis du har gjort noe kult nå, for eksempel. Eller hva som helst. Om du har spist taco i helgen. Så skriv hashtag taco i kommentarfeltet. Jeg har ikke spist taco. Jeg har spist pizza. Jeg har spist kjøttkaker og kebab. Det har vært min lille helg, rett og slett. Det begynner å bli vår. Alt smelter her ute nå. Så, yes. Skal vi se, kan jeg ta Ghost Fix? Nei, det kan jeg ikke. Det fungerte ikke. Ok. Så antageligvis så kommer han kanskje snart. Men det som hadde vært best er om vi bare kom til deathmatch. Rett og slett. Jeg får ikke brukt den der til noe. Jeg får heller ikke bygd meg opp med noe. Jeg har ikke noen blokker eller noe. Så... Jeg sliter, rett og slett. Jeg sliter litt. Det han kan gjøre er å dytte meg med fiskestang. Har du fiskestang? Siden da kan det hende han hadde klart å dytte meg opp. Men uten fiskestang, så er det ikke så lett. Skal vi se. Der borte er den, kar. Skal vi se. Kom! Denne veien! Denne veien! Kommer den bak meg nå, eller? Nei da. Hopp, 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 hopp! Jeg vil ut herifra! Åh, hvorfor hoppet jeg ned her? Nå kommer det en kar. Skal vi se. Jeg ser han. Norsk ostepopp. Ja. Jeg må opp herifra. Ser du? Det er ikke så lett. klarer du å få meg herifra, eller? Ja. Uten våpen. Ja, ok. Nei. Der! Yes! Flott. Norsk oste på få deg redder dagen! Du reddet dagen! Ok, skal vi se. Jeg har gullbukser til deg. Jeg har en sånn til deg. Og... de? Sånn. Det er det jeg har. Ok. Skal vi vinne sammen? Ok, da... skal vi vinne, rett og slett. Jeg skal i hvert fall vinne. Jeg spurte han om vi skulle vinne sammen. Learn to play alone. Vinne. Mente jeg. Yes, jeg mente å vinne. Ok, vi bare tar og stikker bort her. Men her er det en kul spot. Mener jeg husker. Nei, kanskje ikke der. Her var det kanskje. Nei. Var det her da? Var det ikke her et sted det var sånn kul spot? Der var det vete, det kan vi ta. Jeg mente det var her borte et sted, så var det en sånn kul spot. Ja, samme det. Vi tar bare og hopper ned her, vi. Rett og slett. Bam! Vi gjør det ikke vanskeligere. Skal vi se, her er en hest. Det hadde vært litt kult å tamme den hesten. Men det får jeg ikke gjort. Tror jeg. Og så har jeg ikke noe saddle heller. Nei. Så det er ikke bare å ta en hest, altså. Men det hadde vært litt kult om jeg hadde klart å styre han. Det var nesten som jeg hadde tammet han. Kom igjen! Kom igjen! Nei, han ville ikke. Skal vi se. Å, herregud! Der ja! Sånn, du kan ikke komme her og komme her, vet du. Er det noen folk rundt meg? Ok.
Skal vi se, hadde du noe jeg trenger? Piler, mat, det er bra. Du har den da, den kan jeg ta. Litt mer mat. Ikke noe mer, der er ostepopp. Det er bra. Ok. Yes, vi får stikke mot midten. Skal vi se. Vi går bort her. Sånn. Ok, vi tok i hvert fall han. Her er det to stykker. Kom igjen, skal vi se. Nei, kom igjen. Crazy Shadow er på laget vårt. Nei! Åh, så slo han meg. Er det mulig? Hvorfor? Hvorfor? Skal vi se. Hvordan går det med ostepopp? Skal vi se. Nei! Du er teit. Se, nå døde du også. Og så dør sikkert ostepopp også. Åh, rest in peace, ostepopp. Nå ser jeg. Åh. Why did you hit me? Åh. Er det mulig? Ja, ja. Men uansett, folkens. Det var litt feil. Det var litt feil. Men den er verdt å legge ut. Creds til ostepopp, altså, som fikk meg ut av det fangehullet der. Så uansett, folkens, tusen takk for at du så på videoen. Sett gjerne en tommel opp hvis dere synes ostepopp gjorde en bra jobb. Så tusen takk til deg, ostepopp, og abonner, folkens, hvis dere ikke har gjort det. Så vi snakkes! Yes! Ha det bra!